forsker Sigrid Svetle fra Universitetet i Lund. Det er søren. Jeg har kommet hit til denne litt spesielle bygda for å studere uttrykket «nå». Den brukes blant urbefolkningen her i Lund. Hva denne nå-samtalen handler om, så skal jeg oversette det for dere. Men først, vi har hentet to av personene her i bygda. Jeg skal si hvem det er vi har hentet. Det er begge menn av få ord. Dette, det er Vilfred Reiserne. Enig, skal vi snakke mer om dette over en kanne